det premiere, vet du. Ja. Vis fram. Det tre gangen nå, Burning Tree. Ja, det det. Så oss møte opp. Tusen takk til alle som kom, og tusen takk til alle som har stilt ut bilen sin. Kjør det tøft. Og tusen takk til Total Autoservice og Ris Bilglass. Kjempekule t-skjorter dere har delt ut. Og dere skal også få en hilsen fra Anders Båsmo før filmen starter. Så da vil jeg bare si god film, og velkommen tilbake.